Velkommen til denne tekniske guiden om MSI Stealth 14. Vi Kelatos Informática, spesialister på teknisk reparasjon. Vi henter enheten din hjemme hos deg, utfører en gratis diagnose og sender deg et tilbud før vi reparerer. Ingen telefonsamtaler, ingen turer. Vi holder til i Calle Joaquín María López 26, Madrid. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i BS kroner i velsen. Mange brukere opplever at MSI Stealth 14 begynner å lage høye lyder som et fly, og dette kan være et tegn på overoppheting eller støvansamling inne i enheten. Hvis dette ikke blir fikset, kan det føre til at maskinen slår seg av for å beskytte seg selv, noe som kan skade komponentene permanent. Derfor er det viktig å ta tak i problemet så snart som mulig. For å reparere denne enheten trenger vi noen enkle verktøy, en stjernes kroneruttrekker, en torkses kroneruttrekker, en pinsett, og selvfølgelig litt rengjøringsmiddel og trykkluft for å fjerne støv. La oss begynne med å åpne enheten. Først, slå av MSI Stealth 14 og koble fra strømkabelen. Bruk stjernes kroneruttrekken til å skroneru ut de synlige skroneruene på baksiden av enheten. Vær forsiktig så du ikke mister skroneruene. Når alle skroneruene er fjernet, kan du forsiktig løfte av baksiden av dekselet. Nå er vi inne i enheten. Det er viktig å se etter komponentene som kan være årsaken til problemet. Ofte er det viften som blir tett av støv, så vi må lokalisere den. Viften er vanligvis plassert nær prosessoren. Når vi har funnet viften, kan vi bruke trykkluft for å blåse ut støvet. Pass på at du holder viften på plass med fingeren mens du gjør dette, så den ikke spinner for raskt. Hvis viften er skadet, må vi kanskje bytte den ut. For å gjøre det, løsner vi skroneruene som holder viften på plass og kobler fra strømkablene. Ta ut viften forsiktig. Når vi har fjernet den gamle viften, setter vi inn den nye viften og kobler den til. Husk å stramme skroneruene igjen forsiktig. Når vi er ferdige, kan vi lukke opp enheten igjen. Plasser baksiden av dekselet på plass, og skroneru fast alle skroneruene. Nå som vi har gjort reparasjonen, kan vi teste enheten. Slå den på og se om lyden er borte. Hvis dette begynner å føles for komplisert, husk at vi hos Kelatos henter enheten din hjemme og sender den tilbake reparert. For å forhindre at dette problemet skjer igjen, er det smart å rengjøre enheten jevnlig og sørge for at den har god ventilasjon. Unngå å bruke den på myke overflater som kan blokkere luftinntakene. Hvis du tar vare på enheten din, kan du forlenge levetiden og unngå lignende problemer i fremtiden. Hvis du ikke vil risikere skade enheten din, hos Kelatos henter vi den, reparerer den og leverer den hjem til deg overalt i Norge. Lenke i BS kroner i velsen.